Jeg er i stilling med det radiostyrte helikopteret. Alle systemer er klare til å tilintetgjøre bakke til luftforsvaret deres. Vi må ha fullt luftherredømme under kuppet. Vær forsiktig. Helikopterdeler er ikke billige. Fiende i sikte! Hei, Bentley. Bruk den venstre analoge spaken til å styre helikopteret, og trykk på X-knappen for å slippe bomber. Hvis du mister jeepen av syne, projiserer jeg en hologrambil. Følg den tilbake til moroa. Den avfyrer missiler. Sving skarpt for å komme unna. Den jeepen er ute av drift, og vi har klar himmel til kuppet.